Hei og velkommen til en ny video 24 med Kiefer Sutherland The Complete Series og filmen Redemption da, selvfølgelig. Dette en tv-serie som kom ut i 2001 og ble avsluttet i 2010. Og det kom også en etterfølge som heter for 24 Live Another Day som var på 12 episoder med Kiefer Sutherland da. Men dette alle 8 sesongene, alle 24 episoder på 8 sesonger. Det vel 182 episoder vel? Det veldig mange episoder, men... Det som at hver episode varer i cirka 39 minutter. Og det går veldig fort altså, fordi at scenen her så intens. Vi skal snakke om hvorfor jeg elsker denne scenen. Og det fordi at Kiefer Sutherland spiller da Jack Bauer, som hovedrollens aktør. Og så har vi Alicia Cuthbert, hun spiller da som... datteren til Jack Bauer. Hun heter da for Kim Bauer da. Hun som datteren til Jack Bauer. Og Marilyn Reichgubbe er med. Hun spiller da Clavia Bryan. Det en medhjelper av Jack. Hun blir jo interessert videre i serien her. Kim Raver er med. Hun spiller da Audrey Raines. Det er en god kollega av Jack Bauer. Carlos Bernard er med. Han spiller da Tony Almeida. Som er en veldig god kollega av Jack Bauer i denne scenen her. Reiko Ailesworth, hun spiller Michelle Dessler, en god kollega av Tony. Og så har vi Dennis Heisbert, han spiller da presidenten av USA. Og han er med da i sesong 1-4 og litt i sesong 5 da. Veldig bra skuespiller, Dennis Heisbert. Han spilte faktisk Nelson Mandela faktisk i en film da, gjorde han. Ja, den filmen heter vel Farvel til Mandela. Veldig bra film. Penny Johnson-Gerald spiller Sherry Palmer, det er kona til David Palmer. Og Penny Johnson-Gerald, hun spilte jo i Absolute Power med Clint Eastwood. I den filmen spilte både Perry Johnson-Gerald og Dennis Heisbert i lag, faktisk. Alexander Berkeley er med, han spilte jo faktisk skurken i Air Force One. Først så var det jo Gary Oldman som var skurken, men han ble jo drept i den filmen da. Så etterpå så følger vi den siste skurken da, det var Alexander Berkeley. Som var forræderen. Og her så spiller han George Mason. Han er da avdelingslederen. Han er lederen for hele CTU. Altså antiterroristavdelingen. Men han var med i 2 sesonger da. Var han med. Hele 24 her handler om da. Det handler jo om terroristangrep da. Altså hver sesong handler jo om terrorister som vil oppnå sitt mål. Og så skal Jack Bauer redde dagen. Det er liksom så Jason Bourne. 24 handler jo om 24 timer i en karakter sitt liv da. Og det er 24 timer i karakteren Jack Bauer sitt liv da. Så vi følger 24 timer da, av Jack Bauer. Og Jack Bauer skal prøve å stoppe terrorister i hver eneste sesong. Og det er så spennende for at det er ikke bare ett terroristangrep i hver sesong. Liksom, det er flere angrep som må stoppes i løpet av en sesong da. Det er ikke bare ett angrep som må stoppes. Det er flere angrep. Det er 24 episoder på 39 minutter. Og... Det er mullvarper her i denne serien, det er folk som lyg, og det er så spennende så terroristene, og motiver dem, så ja, det er utrolig spennende. Og i sesong 3 for eksempel så må Jack Bauer løslate en person, men så viser det at den personen var terroristen, så det er sykt altså, det er helt utrolig. Og ja, jeg elsker denne serien her, jeg digger 24. Grunnen til at jeg elsker denne scenen er for at den er så bra. 24 er den mest adrenalinfylte tv-serien jeg noensinne har sett. Altså, det er enda mer spennende enn Jason Bourne. Grunnen til at jeg elsker Jason Bourne er på grunn av at det adrenalinet, det er så spennende. Det er ingenting som er kjedelig i Jason Bourne, og akkurat det med 24 også, fordi at jeg elsker 24 hvert sekund, hver episode er ulidelig spennende. Det er ingenting som er kjedelig i 24. Akkurat sånn som Game of Thrones, det er ingenting som er kjedelig å følge med på. Og det er det ikke 24 heller. Det er fantastiske karakterer, godt skrevet manus, veldig bra musikk. Og utrolig bra filming, og... Altså, når du følger 24 timer i et individs liv, så er det jo dopauser, det er at de er i trafikkø, i kø, billettkø, og så videre, og så videre. Det har de ikke med, det kutter de bort. For selskapet de klipper bare til akkurat der det er mest spennende. Og derfor fungerer denne serien her, for det er hele tiden noe spennende. Det er hele tiden noe som skjer. Og ingenting er kjedelig å følge med på.
For at det 39 minutter bare, og den flyg av gårde som minutter. For det ulidelig spennende hele tiden. Det derfor jeg elsker TV-serien 24, det derfor det en av de mest ikoniske seriene som noensinne har blitt laget i moderne tid. Og det derfor den går opp i skoene til Jason Bourne, for at hver eneste episode, hver eneste tagning, hver eneste sekund er ulidelig spennende. Og Kiefer Sutherland gjør en fremragende jobb som Jack Bauer og en av de beste protagonisterne som har vært på TV noen gang i moderne tid. Han er faen med Jason Bourne på TV også. Han er Jason Bourne innen serien her. Bare enda bedre. Han er enda bedre enn Jason Bourne. Jeg elsker denne serien her, og derfor velger jeg å gi TV-serien 24 en sterk 10 av 10. Det er en av de beste TV-serien jeg har sett, og jeg elsker denne serien her. Gjør det. Så ja, det var TV-serien 24. Hvis du likte denne serien her, eller videoen her, gi en like. Abonner på kanalen hvis du ikke gjorde det, og så ses vi neste video. Ha det bra.